Oil giving the lot. Da er vi ved St. Peters sluser. Nå var skålt, ja. Gå over mer mot... Det du motar meg, da. Jeg har vært på bar på noen av skott. Er du sliten, Morten? Veldig sliten. Det går for seg en liten storm. Stein står til ro støtt som bare det. Jeg skal ikke forstyrre deg. Nei, det går bra det. Jeg hører du filmen, det er greit. På TV. Kommer du på TV? Det mye vær her oppe. Hæ? Det mye vær her oppe, sier jeg. Ja. Ja, akkurat et par timer siden så revnet vi genoen. Den henger som den filler foran deg.
Takk bilen. Bare stamper oppover Newfoundland-kysten I en 18-19-20 sekundmeters vind og vi klarer knapt 3,5-4 knop så nå har vi nå ser vi for oss cirka 30 sammenhengende timer noe trøstesløst det går kanskje gjør nok diesel kanskje gjør nok diesel ja Jeg synes jeg du skal redigere. Ja. Det mulig å forklare at dette så gikk fiskerne aldri kjørt bak denne kysten. Lære for dem. Da ser vi. Alle landskap. Vi sitter I hvert fall tørt og varmt. Du blir sjøsjukt å se på den filmen her etterpå. Det sankthansaften, og måltidet gjøres klart. Stein, jeg må få filme den tilfellet av deg. Det var vel ikke helt uten grunn at jeg holder teksten der, tenker jeg. Det blir knallgode følelser, italienske. Godt krydret pølser. Første isberget også observert. Det for eviget? Ja. Ja. Har du sett isberget? Hva? Så du isfjellet? Nei. Ikke det? Nei. Har vi passert det? Det passert det. Ja. Langt. Langt ifra? Ja. 3-4 nautiske mil. Ok. Nei, så jeg ser ikke bakover isberget. Strandhugg på Indian Island Labrador-kysten Ganske eksotisk sted med noen gamle forfallende hus og et kanadisk flagg som veier Vi må finne om det noen her Det mener jeg kan være det. Det juletre her også, jo. Ja. Det plastikblomster. Ja. Comfort. Og takke for et godt seilas. Tror jeg. Jeg presser da. Lars har akkurat trådd på noe helt ufyrselig gøy. Ta holden opp, Lars. Lars, hold opp den der stokken som vi ser på den. Tro rett på den. Bra, jeg tenker sko. Ja, men dette går bra. Da...